Da har vi et nytt prosjekt på benken. Dronehandelen har sluppet sin egen ramme og kommer til å sette sammen en pakkeløsning på hva du måtte trenge for å lage en komplett drone. Drona heter DH210. Og den ser sånn ut. Selve hovedrammen, den er 4 mm. Den virker av veldig, veldig god kvalitet. Topplata er på 2 mm. Skal vi se om det er noe mer greier oppi her. Vi følger med standoffs, skruer og ja, diverse skruer for å få skrudd den sammen. Følger også med landingpads som du fester under armene for å lande på. Og så er det også kamerafester som skal sitte foran, som gjør at du kan feste ditt HS1177-kamera rett på rammen uten noe ekstra. Så det er bare å skru rett fast. Dronehandelen kommer også til å selge HD-kamerafester i fleksibelt materiale. Både for type GoPro og type Runcam-kameraer som kan festes foran på rammen. Disse standoffs kommer også til å komme i forskjellige farger. Det ser dere på websiden hans. Så det er selve rammen. Jeg kommer tilbake når vi bygger. Den har en del veldig kjekke funksjoner. Ikke funksjoner, men når det gjelder designene, så har de designene rundt et visst sett med komponenter. Og det vil dere se når vi bygger rammen. Og disse komponentene passer veldig godt inn i denne rammen. Så det var selve rammen. Vi kommer til å bruke ADB. Den leverer 5 volt og 12 volt. I butikken så tror jeg du kan også få den med en PDB slash OSD sak som du fester på, hvor du i tillegg til å ha PDB funksjon så har du også en OSD funksjon som du kobler til kameraet ditt. Veldig kjekt. Det følger med her et F3 kort flight controller som skal inn i maskinen. Videosenderen er en FT-482, og den er egentlig levert slik at den skal passe på rammen perfekt, sånn at du ser både hvilken kanal du har på, og du har mulighet til å skifte kanal ved å trykke på den lille knappen der. Det kommer jeg tilbake til når vi bygger også. Motorer er Brotherhobby TN-motorer. Det er veldig kraftige motorer. Denne her er 2300 kW, 2205. Dette er høykvalitetsmotorer som leverer veldig, veldig godt. Fire av de. Det følger også med en ledning til batteriet. Speedkontroller, det kommer vi til å bruke på dette bygget, Littlebees 20. Fire av de. Og kamera, som jeg har sagt tidligere, et HS1177. Som jeg kommer til å sette på 2,5 linse. Den kan også brukes med 2,8 eller 2,1, litt avhengig av hvor mye du vil se i kamera. Også en vanlig
antenne. Så det er det vi kommer til å bruke i bygget. Det jeg skal gjøre nå, først og fremst, er å gjøre klar rammen for montering. Og det alltid jeg pleier å gjøre, er å file ned litt kanter på karbonen. Ikke at det er så veldig nødvendig, men jeg føler at det er noe man bør gjøre på karbonen. Nå er den her allerede pusset fra og vasket fra fabrikken, men noen rammer har ikke blitt vasket så veldig godt, og det ligger karbonstøv igjen fra kuttingen. Og det støvet er veldig farlig. Så uansett så er det greit å vaske en karbonramme. I tillegg file av kanter der du vet ledninger skal gå rundt, og så videre og så videre. Her blant annet skal det sitte på topplata, skal det sitte et batteri. Og det betyr at vi kommer til å få en batteristropp som går rundt rammen her. Og for at ikke den skal gnage på batteristroppen, så kan det lønne seg å file ned i hvert fall de kantene her sånn, hvor stroppen skal gå rundt. Det gjør at batteristroppen lever mye lengre. Bare et lite tips. Jeg pleier alltid å bruke litt vann. Dette for at ikke støvet når vi filer, så ikke støvet flyter rundt i lufta. Det er jo minst like farlig å få det støvet i lungene som på hendene. Da har vi fått på oss doktorutstyret. For å file så bruker jeg nålfiler. Det er bare noen billige filer kjøpt fra Biltema eller Clas Ohlson eller noe sånt. Og det man gjør da er at man bare tar litt vann på filet. Litt vann på der du skal file. Og så er det bare filet ut. For å få ned den skarpe kanten. Hvis du ser her nå, så blir filet helt svart. Det er ganske mye karbon, så det er greit at ikke den karbonen der flyr rundt i lufta og havner i lungene dine. Vi filet ned de kantene der hvor batteristroppen skal sitte. Og det holder egentlig sånn som det er nå, for rammen er jo ganske vasket og fin fra før, så det egentlig trenger vi ikke å gjøre så veldig mye mer. Men jeg pleier alltid å file litt her på armene også. Det er ikke nødvendig i det hele tatt, men jeg føler at du vil få vekk den skarpe kanten, som gjør at rammen kanskje tåler en støyt eller to litt mer på grunn av at du ikke har de skarpe kantene. Så jeg kommer til å file ned litt her på armene og på enden her sånn. Det er som sagt ikke nødvendig. Sånn, da er jeg ferdig med å pusse ned rammen. Og som dere ser så blir det ganske så mye karbon. Så som sagt kan det være lurt å ha litt vann, sånn at ikke den karbonen havner i lufta. Jeg kan også nevne at du trenger ikke å bruke en fil, du kan også bare bruke litt sandpapir hvis du har det tilgjengelig, så det er enklere å få tak i. Sånn, nå som rammen er klar for montering, så er det neste jeg begynner å gå løs på som regel, er festemotorer og spikontroller til rammen. Det som du ser da, er at motorledningen og sånn er jo litt lange. Det er jo også ledningene til speedkontrollen. Skal jeg ta opp den her. De tre ledningene som skal gå til motoren er også svarte, sånn som motoren sine. Og som ser jeg, så er det veldig lange, så hvis den skulle lodde sammen de, så hadde det blitt relativt mye ledninger å holde styr på. Så det vi må gjøre her er å så lodde de ledningene som sitter på speedkontrolleren, og så lodde på de som sitter, kapper de som sitter på motoren, og lodde de på motoren i etterkant. Nå skal vi gjøre det først. Så det jeg gjør da for å komme til ledningen her, det du kan gjøre er å skjære til akkurat bare her loddepunkten her, eller du kan ta hele krympestrømpa og sette på ny hvis du ønsker det. Jeg tenkte jeg bare skulle skjære løs her loddepunkten her, så skal vi ta de ledningene som følger med. Da må man være veldig forsiktig at man ikke kutter for dypt. Man er veldig forsiktig med kniven. Så sånn sett er det kanskje enklere å fjerne hele
Krympestrømpa til å begynne med. Der kommer vi til kladdepunktene. En annen ting som er viktig når man skal lodde disse motorledningene, det er å ha et godt loddejern. En god loddebolt som holder god varme, fordi det loddetiden som ofte er på disse komponentene har noen ganger, så har de en høyere arbeidstemperatur enn det vanlige loddetiden har, for eksempel. Så derfor er det viktig å ha et godt og varmt, en god og varm loddebolt som klarer jobben. Så skal jeg ta de ledningene på splittkontrollen her, og så kommer jeg tilbake når jeg har gjort det, så kan vi gå videre derfra. Og bare for å vise hvordan man gjør det, så er det viktig å gjøre rein tuppen på loddebolten. Ha på litt ferskt loddetid. Legger det ned mot den. Så er det bare å dra av ledningen. Her er spillkontrollen klargjort for lodding. Så det vi gjør der er å feste motorene til rammen, og sammen med motoren så har du fått, følger du med noen bolter til å feste motorene. Så da er det bare å finne fram de. Det er også en mutter som du kan egentlig feste på motoren om en gang, så ikke du mister det. Ellers så kan det være greit å ha en liten boks, deleboks, eller en skål eller et eller annet, som du kan legge alle skruene i, sånn at de ikke forsvinner på arbeidsbenken. Det som kan være lurt å sjekke, det er ikke alle motorprodusenter som leverer skruer i riktig lengde. Så det kan være lurt er å sjekke at motorskruene går langt nok gjennom ramma, sånn at du har nok gjenger i selve motoren. Noen skruer kan også være for lange, og det er heller ikke bra, for da kan skruene faktisk gå inni i de metalltrådene du ser her, og da er ikke det en veldig bra ting. Her på disse motorene her så har du veldig god avstand, så det er ikke noe problem. Så de skruene som følger med kan du fint bruke på den rammen her. I tillegg til å montere skruene i ramma, og i forbindelse med det, så anbefaler jeg at du bruker litt grann blå Loctite, altså medium Loctite. Og det er ikke snakk om mye på hver skrue, men bare en bitte lite grann på gjengene. Dette for å hindre at skruene skal løsne når du flyr av vibrasjoner og sånne ting. Og det gjelder egentlig generelt når du har metall mot metall, så kan du bruke litt grann Loctite. Det kan være en god idé. Det gjelder altså ikke når du skal ha metallskruer inn i plastikk, for eksempel. Det er ikke noe vits. Litt grann blå Loctite, og så litt grann Loctite bare på tuppen av skruen. Så skal du ha litt grann Loctite der. Det som lønner seg da, er å bare sørge for at du har gjengene festet i motoren litt, så motoren er løs. Så gjør du det på alle fire skruene før du strammer til. Så lønner seg da å stramme til i et stjernemønster. Akkurat som når du skal skifte et dekk på bilen din. Det er bare for å sørge for at motoren er sentrert. Alle skruene med ned, entre. Du ser at motoren er sentrert i hullet, og motoren går fritt. Så da er det bare å begynne å feste motoren. Den strammer seg vidt litt til ned til der. Og det er ikke nødvendigvis, trenger heller ikke med det noe som du har loktet, og strammer seg veldig hardt. Bare litt grann sånn.
som sitter mot det. Da har vi motor nummer 1 på. Så her er det altså motor nummer 1, 2, 3 og 4 hvis du bruker CleanFlight, BetaFlight eller noen av de lignende flightkontrollerne eller programvaren på flightkontrollerne. Nå skal jeg feste opp alle fire motorene, så kommer jeg tilbake. Så, da er motorer på plass. Alle fire motorene er festet på rammen. Så det neste skrittet da er å finne ut, eller å få lodda motoren til speedkontrollerne. Så det jeg pleier å gjøre da, siden det allerede er gruppestrømpe på speedkontrollerne, det er også å ta litt double-sided tape, som er litt myk. Den har jeg kjøpt på Biltema. Fungerer veldig bra. Den har en helt perfekt bredde også. Hvis du ser, hvis jeg legger den over her på den, så er det bare å kutte til. Sånn. Så har jeg en bit som passer perfekt på baksiden av speedkontrolleren. Sånn. Dette gjør jeg for å gjøre det mye enklere å lodde på ledningene og kappe til. Og avstanden her er at speedkontrolleren ligger sånn at du ser at du har et hull til en standoff her. Så kan det være greit å i hvert fall ha en viss formening om hvor speedkontrolleren skal være i forhold til den standoffen. Så liker jeg også å ha litt ledning mellom motoren og speedkontrolleren, så jeg tar den litt inn mot kroppen sånn. Da fester jeg den på. Fester jeg den rett der. Det blir bra. Så, på den måten så vet jeg lengden på ledningene, så da kan jeg klippe ledningene. Og igjen så liker jeg å ha litt slakk på den, ikke at de er helt stramme. Skulle spikkontrollen flytte litt på seg, så det er greit å ha litt slakk. Så da finner jeg frem en avbiter, lager litt slakk i ledningen på den måten der. Så klipper jeg ledningene. Rett her. Veldig kjekt verktøy som er kjøpt. Du kan kjøpe det fra Kina, fra hobbybutikker i Norge. Jeg tror faktisk også kanskje Claes Olsson og Biltema har det også. Det er et veldig greit verktøy som gjør det mye raskere å ta av isolering på ledningen. Eller du kan bare bruke en kniv hvis du vil det. Så, da var det gjort. Da er det viktig å få loddet inn på motorledningene. Så. Så. Et annet verktøy jeg anbefaler å gå til innkjøpet er et sett med pinsett. Utrolig greit når man skal flytte på ledninger og sånt nå, hvor det er ganske trangt. Dette har jeg igjen kjøpt på Claes Olsson, tror jeg, eller Biltema. Du kan også bruke fingrene selvfølgelig, men det kan fort bli litt varmt. Og da begynner jeg alltid med den borteste ledningen, for da gjør det mye enklere for meg å lodde den veien her. Da var den motor nummer 1 klar. Da går vi videre til de tre andre. Da er alle speedkontrollerne festet og loddet til motorene. En ting du må huske på den rammen her er at i fronten så vil det komme en karbonplate. Og så kommer det også en standoff her. Som du ser her. Det man må tenke på da, med tanke på speedkontrollen, er at man fester den sånn at ledningene kommer utenom de tingene da.
Da har jeg funnet frem PDB-en. Dette er en helt standard PDB med 12 volt og 5 volt utgang. Den er fra Dayton, og den følger med i den pakka som er standard fra dronehandelen. Den har batteriterminaler og speedcontrollerterminaler her, på hver sin side her. Pluss og minus, pluss og minus. I tillegg så har den 5 volt utgang og en 12 volt utgang. 5 volt utgangen kommer til å bli brukt til å sette strøm til flightkontrollerkortet. Og 12 volt utgangen kommer til å brukes til å sette strøm på videosenderen. Kameraet kommer til å få strøm fra videosenderen selv. Så da trenger vi ikke noe egen strømtilgang. Så det jeg skal gjøre nå er å feste den til ramma. Pass på at til batteriterminalene som skal til batteriet peker bakover. Og når den er festet så skal jeg legge på loddetid sånn å klargjøre PDB-en og feste ledningen til batteriet. Sånn, da har jeg funnet frem det vi trenger for å få festet den. 4 skruer som går gjennom bunnplata. Slik. En standoff som man bare fester på den måten. Her er det viktig å bare å stramme for hånd. Hvis man bruker noe verktøy her, så er det lett for å overstramme og ødelegge plastikkstandoffen. Da må man ut og kjøpe ny. Sånn. Da er det fremover. Og batteriterminalene på PDB-en. Trykker bakover. På den måten. Det jeg skal gjøre nå er å ha på loddet inn på kontaktpunktene. Og igjen, viktig at man har et god og varm loddebolt. Hele plata med loddetid. Det viktigste er å få til en god lodding. Det er å få flux. Dette loddetidene kommer igjen fra Biltema, har flux i seg. Og har god varme i tillegg. Om man ikke vil ha, så er det en kald lodding. Neste nå er å lodde på ledningen til batteriet. Igjen er det viktig å fortynne ledningene. Det gjør det mye enklere når man skal lodde. Da skal vi lodde på batterikontakten, XT60. Det som er viktig nå er å huske på å feste den lille gummiknappen her. Den skal nemlig inn i ramma på den måten der, på toppplata. Når du kommer så langt og fester den, så er det viktig å huske på å ha den før du lodder på ledningen på plata her. Igjen kan det være lurt å ha noe å holde med, da disse ledningene blir fort veldig varme, så lenge det er såpass tjukke kvadrat. Så kan det alltid være lurt å inspisere loddingen. Sjekk at man ikke har fått noen kaldlodding. Det ser bra ut.
Da er det klart. Det neste vi skal lodde på da, det er å lodde på ledningene fra speedkontrollerne. Men før jeg gjør det, så kommer jeg til å feste de fire standoffsene her, bare for å sjekke at ledningene og sånt nå blir at det blir riktig i forhold til, til standoffs og ledninger og sånt. Så da finner jeg igjen fram litt Loctite, siden det blir metall i metall. Og jeg bruker kun Loctite på de standoffs som sitter i bunnplata, for det er ikke noe som jeg kommer til å skru ut og inn ganske ofte. Mens i toppplata, den hender det at man må ta av for å komme til ting og sånne ting, så den bruker jeg ikke Loctite på de skruene som er den. Sånn, da har vi fått på de fire standoffs, og det gjør det mye enklere for oss å se hvor ledningene skal gå inn når vi skal lodde dem fast til PDB-en. Og hvis vi ser da på motor nummer 1, så har jeg latt den svarte ledningen gå på den siden av standoffsen, og de andre ledningene kan gå på den andre siden. Det blir helt greit. Så det vi skal gjøre nå er å kappe de ledningene, avmantle de og lodde de på PDB-en. Da gir jeg de litt grann slakk her også, samme som på andre siden. Så er det bare å kappe de. Fjerne isolasjon. Pretinne. Og igjen så er det bare snakk om å lodde de fast.